går fra å være skihopper på 60-65 kilo til å bli Norges sterkeste mann og delta I VM, så det jo en enorm prestasjon. Så det nesten ingen som har sånn pågangsmot som Espen har hatt, og ingen som har klart å kjempe så mye motbakke som han har gjort. Og det vel det som gjør han til den, kanskje I mine øyne, den tøffeste strongman Norge har hatt. Det umenneskelig mye av øvelsene her, og det krever tid. Det noen skader kjem før eller senere. Det bare snakk om tid. Nå skal du holde deg veldig lav sånn rundt, ja. Eller så blir du irritert. Det jo den tittelen, det ligger jo alle og ønsker å bli sterkest. Hvem sterkest? Jeg, pappaen min sterkere enn pappaen din og alt det der. Det ligger I menn, tror jeg. Kraft I menn som bare... Stoppa aldri, men først har sagt at han skal gjøre noe, så gjør jeg det I alle fall.